Her har oss en utstilling som oss kaller for Ut av isen. Og det er fordi at de gjenstandene som ligger i utstillingen her, de har smeltet ut av isen. Spesielt siden i 2006, sommeren da. Og det var fordi at det var en spesielt varm sommer, og mye av breen og snøfonnen smeltet ned såpass mye at det dukket opp spennende gjenstander som har vært borte da i flere tusen år faktisk. Det første som dukket opp i 2006, det var en gammel sko, Norges eldste sko, som var 3400 år gammel. Men etter hvert så kom det flere andre gjenstander, og de gjenstandene en ser her i utstillingen smeltet fram fra i 2009 og framover til faktisk i 2012. Så da er det den Norges eldste kjortel som ligger her i utstillingen. Den er 1700 år gammel, og er helt spesielt fordi at det er et tekstil. Og det er ikke så ofte at tekstil blir funnet i så god stand som denne her er. For det er at tekstilet blir utsatt for vær og vind og sol og det meste. Og da forsvinner de fort, blir ødelagt fort. Men denne her er omtrent så fin som en kan bli. Og antageligvis omtrent akkurat slik en var når en ble borte for såpass mange år siden. Ellers så har oss Norges eldste bue. Og så er det forskjellige andre gjenstander fra jakt og fangst og rein. For grunnen til at de finner så mye gjenstander rundt snøfonnen og breen, er at rein gikk oppå der for å kjøle seg ned. Og det visste jegeren. Og så kom de etter rein. Og drev jakt og fangst der, og levde sikkert i området i periode. Og så ble de ofte overrasket av dårlig vær og forskjellig. Og så måtte de sikkert bare reise fra de plassene man hadde etablert seg, og så ble det lenge natt. Alt det spennende som finnes i utstillingen her. Så her er det gjenstander som er fra 1000 år gamle, og faktisk opp til 3300 år gamle. Og det er spesielt og artig. Og alt dette her ligger på Norsk Fjellmuseum i Lom.